Per Kleiva malte dette maleriet i 1965. Og det er et litt sånn abstrakt teppe, fargeteppe nærmest i bakgrunnen, med sånne loddrette fargeelementer bortover. Nesten litt tekstilt i kvaliteten der. Og så er det innrammet av disse to geometriske vinkelformene i begge sider. Veldig strengt bilde, men det har en utrolig fascinerende titel. Og den er: Den uverkelige virkelighet kan i teorien kanskje være like verkelig som den verkelige verkelighet. Synes du det var vanskelig? Les titelen en gang til. Den er både til kontemplasjon og fascinasjon.